Disse produktene, de er laget for å vare. Ull er jo et delikat, mykt og deilig materiale, og man kan være uheldig og få hull i det, fordi at man for eksempel hekter seg fast i noe, en maske ryker, eller kanskje man vasker det litt for hardt. Så derfor kommer produktene med reparasjonstråd. Altså det vil si tråd i samme farge og samme materiale som plagget. Kommer det med litt tråd. Og nå skal jeg vise dere hvordan man rett og slett reparerer et hull i ull. Jeg skal både vise hvordan du reparerer et hull i selve sømmen, og også et liksom enkeltstående hull midt på plagget. Og det du da trenger er jo selvfølgelig tråd i riktig farge. Det har du her. Så trenger du saks, og så trenger du en nål med et litt stort hull, sånn at du får plass til tråden inn. Og så kan man bruke en skje eller noe som er litt sånn buet, så du kan tre stoffet og fylle på toppen av den, og så kan du liksom jobbe på toppen sånn. Så det skal jeg vise deg nå, og nå kommer jeg til å bruke da svart tråd på denne, bare sånn at du ser hvor jeg setter stingene. Så følg med nå.